Think about it. There must be a higher love down in the heart, hidden in the stars above. Without it, life is wasted time. Look inside your heart, look inside mine. Celine går jo sånn teknisk på en veldig bra måte. Det er jo litt sukker i løypa, men Celine flyter veldig bra oppå, så den fine måten hun går på ski på, flyter oppå, er effektiv og bra. We try to see falling behind and what could be. Bring me a higher love. Bring me a higher love. Bring me a higher love. Earth is higher love. I've been thinking. Seiler lett opp i tett her, synes jeg. Står elegant på skiene. Og det er tøft for den svenske jenta. Følger ryggen til Celine Brunli. Da blir det Celine Brunli som tar sitt første NM-gull! En ganske så glad bror var den første til å gratulere den ferske norgesmesteren Celine Brunli. Vi backer hverandre opp, og det er innmari gøy. Det er ekstra morsomt å ha han komme løpende over målstreken. Brunli var best i hele dag og vant med trygg margin foran junior Maiken Kaspersen Falla og Marit Bjørgen. Jeg valgte å gå fra start hele veien, alle heatene. Jeg var litt spent på om det kom til å holde helt inn, men det gjorde det akkurat. Dermed ble det Celine Brunli som forsvarte Norges farger i kvinnefinalen. Rosteleva er overlegen, falt i kvartfinalen, kom seg videre likevel, og her vinner hun finalen foran Celine Brunli. There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you asking confused why it is. Some answers are better left unspoken when you know you ain't getting any. Hele veien inn da. Ser ikke ut som Celine har den farten som skal til for å komme helt fram. Gjør det det da? Ja, det er kick and rattle. Det er kick and rattle som suser fram, men det er pallplass på Celine. Celine kan ta andreplassen, kommer fortere enn han har falt, men det blir nummer tre. Celine Brunli. Så Celine Brunli som går for New York Davos, Stockholm, en kilometer herfra. Vi hører at hun er på gjennom da. Ingen kjøkkendøra der, og være først ut av svingen. Og Celine Brunli har full kontroll og går til finale. Herlig! Ja, det er godt gjennomført her. En på slutten! Det er herlig å se! Og så blir Celine Brunli nummer tre. Maiken Kaspersen Falla har som mål å slå Norge Bjørgen og vinner NM overlegen. Maiken Kaspersen Falla og Marit Bjørgen taper også kampen med Celine Brunli om sølve og tar bare bronse. Alt har vært perfekt, har en fin posisjon ut av siste sving, men så akselererer kicken round, og så kommer også Aurore Chan. Veldig, gikk ikke noe bra siste sving der. Celine Brunli prøver å slå tilbake, er på siden av den franske jenta, men det blir amerikansk seier. Ingen tvil om det, blir det norsk andre, eller blir det norsk tredjeplass? Det blir fransk andreplass, og Celine blir tre. Jo, Andreas, det er flere som må vise seg fram. I kvinneklassen så er det først og fremst Astrid Nott Jakobsen og Celine Brunli som har et slags amerikansk uttak her. Så er det ikke plass til med en tre i bredden. Celine finner i hvert fall en luke til venstre her. Giver løs i padling her, og de norske jentene er sist. Ikke noe lett posisjon. Går virkelig bra siste halvdel her. Og Celine Brunli blir dessverre slått ut. Fabian. Ja, det blir ikke noe mye klokere uttaket til OL-sprinten av der. Jeg har bare opplevd å bli vraket en gang, og det har vært i OL nå i vinter. Du har jobbet i 4 år for å gå den ene dagen, og du får det ikke til. Og det var definitivt det verste jeg har vært igjennom som skiløper. Ja, minutoren.
Celine Brunlie går for sin første internasjonale seier her. Denne etappen hennes beste mulighet på minitouren, selvfølgelig. Har fått en luke ned til Heidi Beng. Ja, det langt opp i jentebakken, og dette skal Marit Jørgen klare. Det blir fire norske jenter på toppen av Vista, og best av alle igjen. Marit Jørgen suveren. De andre spurter om andreplassen. Bjørgen dronningen. Og hvem prinsessa i dag? Det Celine Brunlie? Det var jevnt. Celine Brunlie blir dømt som nummer to. Heidi Weng får tredjeplassen. Kopierer sin beste internasjonale innsats noen gang, Celine Brunlie med andreplassen. Vi skal også gratulere Celine Brunlie med en flott plassering, Celine. Takk. Du så nesten som du hadde grått i det. Det var kanskje bare slik. Jeg gråter først. Hvordan er det her? Det er helt rått. Det har vært så mange nedturer det siste året, og nå er jeg bare veldig glad. Først om Heidi Weng går for ryggen til Ingvild, og det blir verre å få deg nå enn det ble i kvartfinalen. Nå trøblet det for Celine her. Celine Brunlie, og så er hun oppe. Skjer hun nå med Hempa på staven, ja, må bytte stav. Og derfor hun stoppet opp først. Først Hempa, så Uelle, og nå må hun rett og slett bytte stav. Du mangler trinse, mulig at det brakte staven helt nederst. Ja, det så sånn ut. Men hun rekker ikke å feste Hempa før den bakken. Hun må gjøre det i utforkjøringen etter den bakken de går inn i nå. Og ulykke for Celine. Hun kjører rett og slett for hardt for samtlige. Celine oppe på tredjeplassen. Og vinner semifinalen, klar for finale. Og Celine først av denne horden her. Celine, og så også Weng foran. Charlotte Callas og de norske jentene blir 3 og 4. Celine i hvert fall i form. Celine Brunlie. Fått en ny sjanse etter stavuhellet. Vi så at hun var i kjempeform. Kanskje kan hun utfordre. Får hvit seg litt ut for kjøringen og kommer først ut på oppløpet. Ja da, ingen i verden kan stoppe Ingvild Flugstad Østberg i dag. Den første verdenscup-seieren kommer. Hun her helt overlegen. Celine Brunlie på pallen igjen på andre helgen på rad. Jørgen kommer til venstre. Klarer de norske å holde seg foran. Vi har fått seier til Ingvild Flugstad Østberg foran. Celine Brunlie har brukt kreftene hun har i beina. Smaker her. Jakobsen har blitt to, men skal vi endelig få seieren da? Ingvild Flugstad Østberg voldsatt ut på omløpet. Hun vil Ingvild Flugstad Østberg bli første norske jente til å vinne en sprint i 8P. Strålende levert i denne finalepallen. Nei, det var Celine. Blir nummer tre, og da kan man kun ta og bestille en billett til Falun. Ja, det er ganske sikkert. Det er bra. Han har vært på pallen før i vinter også.